Jeg må si noe nå. Jeg har jobbet med dette her siden 2016. Vi har gjort 25 opptak av havbunnen i 2016. Og vi kan si det at havbunnen i Nordland og Troms er sterkt forurenset. Stikk i strid med det Havforskningsinstituttet som skal dekke for oppdrettsnæringens sider. Vi mener havbunnen er sterkt forurenset, og Norge står overfor en ganske kritisk situasjon. Denne rapporten har vi brukt 4 år på å lage. Den er nettopp ferdig, vi legger den ut på nettet i dag. Og det er Miljøfakta, det er nummer 2 av rapporter for oss. Den andre kom i 2010. Det førte til at Riksrevisjonen lagde sin rapport, som sa at norsk oppdrettsnæring er ute av kontroll. Og det har ikke skjedd noe siden 2010. Hvor annet enn at oppdrettsnæringen er blitt mye større, mye grådigere og mye mer miljøfientlig. Og oppdrettsnæringen bryter ned kysten vår. Den laksedøden som er i Troms og Nordland er 90% sikkert skyld i oppdrettsnæringens forurensning, som ligger som en dunge på havbunnen og som sprer seg med strømmen langs kysten, og som gir disse algene mat. Det er det som er resultatet. Og disse 25 filmene som jeg har inn på denne her, som nå er sendt til alle fylkeskommuner og alle kommuner i landet som har oppdrett, de 25 filmene gadd ikke Fiskeridirektoratet og Havforskningsinstituttet å se på engang. Det var den første landsomfattende undersøkelsen som ble gjort i 2016 av Norges Miljøforbund med Miljødronningen. Vi besøkte 45 oppdrettsanlegg, vi tok 25 filmer, og vi tok 14 analyser av hvor mye gift det er. Og de ligger i denne rapporten, og det ligger også på hjemmesiden vår. Og jeg synes at nå må de faen meg ta rot i hverdagen og lage regler på oppdrettsanleggene, at de får ikke lov å tømme skiten sin i havet. Det er vårt felles spiskammer, og de skal faen ikke få ødelegge det, sånn som de har gjort hele tiden. Og nå rammer ulykken de selv, og det kan de bare ha det så godt med.